Tom Bedell, for en fargeklatt av et menneske, og for en pokerspiller han Absolutt. Imponerende. Og en annen for en pokerspiller så hun Nå ja. Drea Karlsen. Ikke ta i. Nybakt Norgesmester i Ladies Event. Jo, gratulerer. Takk. Hjertelig takk. Hyggelig. Endelig får jeg lov til å si det. Ja, det var gøy. Du har vært nære et par ganger før. Har det. Mm. Det ikke det første finalebordet du I på et Norgesmesterskap. Nei, det ikke det. Det var jo nære I 2022 I Dublin. Da var det veldig nære. Da hadde jeg med en baby også, så det var litt mer stressende enn nå. Da får jeg sprang amma opp på rommet og I pausa. Legger da Frode og ho flinke til å legge en sånn ammepause og sånn I turneringen, eller? Vet du hva? Absolutt. Det var egentlig ikke pause, men så skulle babyen ha mat og legge seg og grein og sånn, og da laget vi en pause for det. Ja, det sånn det ladies. Det sånn det skal være, spør du meg da. Ja, absolutt. Ligge til rette for at også mødre, småbarnsmødre, skal få lov til å kunne være med og delta. Ikke sant, viktig. Men du forteller meg litt om det, for jeg fikk, det finalebordet gikk jo så fort at det var jo ferdig før vi kom I gang med main event I dag. Ja, det var det. Fortell litt om hvordan det finalebordet gikk. Jeg hadde jo veldig god chip-lead inn til dag to, og da det jo viktig å bruke stekken sin. Man kan hamre, man kan race, man kan treve til mye, man kan legge mye press. Og det var det jeg gjorde. Så da, og så, så var jeg heldig på noen all-ins, det må sies. Jeg hadde flaks på all-ins, så da bøste man svirer av. Da går det fort. Ja, flaks, dyktighet, mangel på uflaks. Ja, det er en kombo av alle tre tingene, egentlig, hele veien. Så det vil jeg si. Ja, for det går rykter om at det var litt sånn kattens lek med musen på det finalebordet. Ja, ikke sant? Hva har du å si til ditt forsvar, Andrea? Ja, nei, har jeg stekk, så angriper jeg. Og da skal du få med deg noen nydelige tøffler og en plakett og en pokal og alt mulig rart, og en grei slump lommepenger også. Ja, og de skal rett opp I hylla hjemme, altså på stua. Det skal ikke på kjøkkenet og skjæres laks og brødskiver på? Kanskje litt av brødskiver først, og så får vi se. En liten en for sosiale medier? Bare for Instagram, men så på hylla, ja. Men hva tenker du? Det var jo, skal vi være helt ærlige, så var det litt lite ladiesfelt I år. Veldig. Veldig mye lavere enn jeg har vært tidligere, ja. Ja, det kan jo ha så mange forskjellige årsaker. Det har vært tøffe tider I mange år hjemme. Folk har kanskje dårlig råd. Main event har jo blitt betydelig redusert fra tidligere år, så ja, så det vel en kombo. Så en del av de andre øvelsene, sånn som Mixed Games og Fixed og sånn, som har vokst. Ja. Og Tor Hansen med Mr. Bounty. Tor Hansen var jo en kjempeturnering. Da var det jo over 550, det var rundt 550 unike spillere, og 768, tror jeg det var, som var innkjøp. Jeg tror kanskje mange damer velger den fremfor ladies plutselig, og velger senior, for det var flere der, mer penger. Altså, man velger litt bort ladies da. Så det jo litt synd, synes jeg, fordi jeg elsker ladies. Jeg synes det veldig artig turnering, veldig givende og veldig, veldig god for rekruttering da. Så jeg veldig glad I ladies. Og der det jo en sånn evig kamp. Det rekruttering, morsom turnering for damene, eller det morsommere å spille turneringer hvor det flere med målekrefter med gutta og så videre? Absolutt så det, men altså, det vil jeg si om ladiesfeltet I år. Altså, det var færre, men det var sterkere felt enn jeg har vært tidligere. Det var mange gode spillere der. Det bordene på dag 1 var steinhard. Ja. Mye hardere dag 1 enn jeg har vært tidligere. Så det var beinhardt. Men du har ikke bare spilt ladies, du har jo spilt andre NM-øvelser også. Tre øvelser har jeg spilt I år. Og jeg mener at jeg så deg ganske... Du var nesten på finalebordet på Pottery med Doma. Ja, det nærmet seg på slutten der. Jeg fikk en 13. Plass. Det jo steinbra. Jeg veldig fornøyd med det. Det jo Pia Lo som jeg spiller mitt egentlig. Det jeg spiller mest. Og det der jeg vil egentlig gjøre det best. Men på slutten så ville jeg ikke påta han seg rett vei. Og da ble det sånn. Så, men jeg veldig fornøyd med 13. Plass. Men jeg skal vinne Pia Lo en gang. Altså, det skal jeg love deg. Da har vi... Drea Karlsen, fremtidig Norgesmester I PLO. Absolutt. Ferdig diskutert. Yes, enig. Enig? Jeg bruker noen målene mine, så det skal vi kjøre på. Skal vi gå innom main event også, eller det litt sånn sårt kapittel? Jo da, det kan vi. Vi gikk jo videre fra dag 1. Ja, jeg gjorde det med over average stack. Bra stack. Dag 1 kjempegøy. Det masse forskjellige spillere som du må lære deg å spille imot, og det veldig gøy. Dag 2 var bare en sørgelig tragedie fra start.
alltid var den dagen du da ikke traff, og det ble vondt, og det var ikke så greit med pokeren, rett og slett? Nei, det var ingenting å gjøre. Det var, jeg prøvde så hardt jeg kunne, jeg prøvde bløffa, jeg prøvde spotta, men det var... Du brukte hele verktøykassa, og ingenting hjelper? Ingenting hjelper. Mulig for dårlig også, men det hjelper ikke. det fortsatt gøy å spille poker da, når du bare motbakke, liksom? Faktisk, så synes jeg det. Jeg går inn I hver turnering og tenker at det her tapt. Det bare bonus hvis det går bedre. Ja. Så når jeg bøste, så sa jeg, ja, men det hadde jeg jo egentlig tenkt på forhånd. Ha det bra, god lykke til. Så de pengene du har kjøpt deg inn med? Det tapt. Det borte? Det bort. Og hvis du får noe etterpå, så det bare en bonus? Veldig bonus. Det en veldig, og det tror jeg en ganske smart holdning. Ja, og da blir man veldig uredd, så da kan man liksom bare kjøre litt på. Og hvis jeg bøste, så bøste jeg. Jeg må vinne tilbake, jeg må vinne tilbake. Ja, ikke sant? Det en dårlig holdning. Det funker som regel dårlig. Men du, Drea, vi må snakke litt om hun dama som sitter bak oss. Ja, det må vi faktisk, for hun jo enorm. Hun jobber for det. Hun steingod. Hun studerer. Hun er Ikke bare Norges beste kvinnelige spiller, men hun I toppen blant uansett kjønn, liksom. Hun steng. Ja, men hvis vi bare dropper hele kjønnsdebatten. Mm. Hvis jeg sier at Vaka en av Norges 10 beste pokerspillere, enig eller uenig? Absolutt enig. Hun jobber hardt for det. Hun der oppe? Ja, hun jobber hardt for det. Hun studerer og spiller. Hun jobber hardt. Har jobbing lønner seg, og det viser Monica gang på gang på gang. Vi må tilbake til 2010. I et utenlands-NM, forrige gang, første og frem til I dag, eneste gang det har vært en kvinne på et main event finalebord I utenlands-NM. Det var Stine Marie Bringsli, nå Evensen. Ja. Og hun var jo en profil I mange år og var med på å rekruttere og fortsatt jobbe for å rekruttere mye kvinnelige pokerspillere. Men hva kan en sånn prestasjon som det Monica gjør I dag, hva kan det være med å bety for å rekruttere flere spillere? Vi hadde Marte som han turbon I fjor også. Altså, det veldig inspirerende å se damer som gjør det bra, selvfølgelig. Da ser jo damer hjemme at okay, vi jo kan være litt tøff. Fordi myten jo at damer forsiktige og tight, og det jo myten om damer. Det har forandret seg veldig de siste 5-10 årene. Og de siste 5 årene så har det forandret seg ekstremt. Damer beintøff. Det viser bare at damer, altså, kom og spille poker, vær tøff, kjør guttene, knus egoet til guttene. Men hva tenker du, har damer, jenter, kvinner, har dere noen fordeler I poker som klassiske gamle gubber som meg kanskje ikke har? Absolutt. I forhold til min så tror jeg damer har litt mer sånn konsekvenstenking, og det kan jo være en fordel og en ulempe. Det har kanskje vært mer en ulempe frem til nå. Det noen damer kanskje lærer seg... Litt for forsiktige, kanskje? Litt for forsiktige, tenker konsekvenser. Men nå det litt mer sånn at vi har litt mindre ego I mindfolkene, og kanskje klarer å bruke det til å tåle mer hvis vi taper. Ikke få noe personlig. Klarer å holde hodet kaldt. Jeg tror damer kan være flinkere på det enn mindfolkene. Så kan vi være flinkere på sånne bankroll management og sånne ting som viktige I poker. Det tror jeg damer kanskje litt flinkere enn menn, sånn basically. Damer flinkere enn menn til fryktelig mye. Det meste, nå... ja. Jeg snakker bare for meg selv. Ikke henge meg ut, men damer fryktelig flinke til veldig mye, og minst like flinke som mannfolk. Det som jeg pleier å si, kvinnfolk og mannfolk, de de beste og verste folka. Ikke sant? Ja. Sånn det. Nå skal vi hvert øyeblikk, ja, jeg tør ikke å si det en gang til, men I løpet av kvelden, kanskje nå I løpet av 10 minutter, kanskje I løpet av 3 timer, så har vi en Norgesmester I Main Event 2024. Lykke til!